Ønsker du å bli sett i 2022, er det ingen hemmelighet at TikTok er veien å gå. Og nå har vi møtt en jeg tipper du til stadighet får opp i feeden din. Dagens Be You presenteres av Fisherman's Friend. Folk er så sinte for at jenter kan gjøre så lite, og så få så mye likes. For 22 år gamle Pia Note er norsk og har altså over 600 000 følgere på TikTok og over 10 millioner likes på den meget populære plattformen. Alt sammen startet i pandemien. Da merket jeg at jeg kjeder meg ganske mye. Jeg har jo danset hele livet, alltid danset på kulturskole, og danser alltid vært en stor del av hverdagen min. Og så tror jeg venninnen min ble veldig lei av å se dansene mine hele tiden på sånn privat Snapchat-story. Bare sånn, så nye dansene lærte meg. Så da var jeg sånn, vet du hva? Nå skal jeg tørre å poste på TikTok. I tillegg til gigantiske tall på TikTok har jenta fra Fosnavåg. Fosnavåg. I tillegg til gigantiske tall på TikTok har jenta fra Fosnavåg også en solid følgerskare på både Instagram og Twitch. Og det er klart at når du har såpass med øynene på deg, så bringer det både elsk og det bringer hat. Det er mer kjærlighet enn hat, absolutt. Men det er jo ofte ganske mye hat også. Jeg føler jeg takler det egentlig ganske greit. Altså, jeg har jo en samboer og en kjæreste som er veldig flink til å liksom holde meg liksom unna disse stygge kommentarene. Hadde jeg ikke hatt han, så tror jeg at det hadde vært litt vanskeligere. Så er det også slik at om man får en såpass kjent TikToker på besøk, så må man prøve å lære seg en TikTok-dans eller to. Det slapp heldigvis jeg, men det spørs om reporter Klaus har en fremtid som TikTok-danser. Resultatet ser du uansett på Rød Løpers helt egne TikTok-kanal. Det skulle jeg ikke låse. Jo, jo, jo.